Velkommen. Vi skal i denne filmen se på ubestemte integraler. Integralregning er en veldig kraftig teknikk som brukes mye i matematikken. Det kalles også ofte for den antideriverte, fordi derivasjon og integrasjon det er på mange måter motsatte regnearter, og man kan gå fra den ene til den andre ved å bruke da disse teknikkene. Vi skal se på en funksjon f av x. Og den kan integreres, og da gjør vi det ved å sette et integraltegn foran. Det er sånn lang, slank S, og da kalles funksjonen for integranden. Og så hiver vi på dx, d-en står for delta, og x-en står for det vi integrerer med hensyn på. Hvis det uttrykket her ender opp som en ny funksjon med hensyn på x, pluss en konstant c, så sier vi at vi har integrert integranden. Så den store f-en er da den lille f-en integrert. Hvis vi i tillegg har at store f av x derivert, hvis den da er lik det vi startet med før vi integrerte, da sier vi at den store f-en er da den antideriverte av den lille f-en. Vi integrerer eller antideriverer den lille f av x for å finne store f av x, og symbolet dx det viser at det er x som er integrasjonsvariabelen. Vi skal ta et lite eksempel, og så skal vi gå nærmere inn på reglene etter hvert. Hvis vi skal integrere eller antiderivere følgende uttrykk, for eksempel x i annen pluss 3x pluss 4, med hensyn på x, så kan vi gjøre det, og da ender vi opp med en tredjedels x i tredje pluss 3 halve x i annen pluss 4x pluss c. Reglene jeg har brukt her skal vi komme nærmere inn på, men det vi skal prøve å se nå er hva skjer hvis vi deriverer det uttrykket her. Altså, hvis vi tar en tredjedels x i tredje pluss 3 halve x i annen pluss 4x pluss en eller annen konstant som vi kaller for c, og deriverer den. Ja, hvis vi deriverer da det første leddet her, så får vi jo da 3-tallet ned, slik at dette her blir jo da 3 tredjedels x i annen. Og her flytter vi da 2-tallet ned, så her får vi da 2 ganget med 3 halve x. Og til slutt der, deriverer vi 4x, så får vi bare 4, og den deriverte av konstant, den er bare 0. Hvis vi renskriver det her, så ser vi at det er 3 tredjedeler, det er bare 1, så da har vi x i annen. 2 ganget med 3 halve, det er jo 3x pluss 4. Det uttrykket vi sitter her, det er det uttrykket vi startet med. Så nå har vi da først antiderivert uttrykket, så kommer vi da fram til et annet uttrykk, så har vi derivert den antideriverte, og da kommer vi tilbake til det opprinnelige uttrykket.